Man kan jo nær sagt prøve å forestille seg, eller man klarer vel å forestille seg den stemningen som var i den hytta. Den stemningen var veldig stille. Men det ble også snakket litt. Ja! Men det blir jo en kveld, og det blir jo en natt også med søvn. Og så begynner man å tenke på typisk, tror jeg, nordtugsvis. Hva gjør vi nå? Nordtugsvis har alltid vært å finne på noe nytt. Vi finner fram en kokkjel og fyller den opp med spytt. Så kommer vi opp med løsninger og vendinger og triks. Med pinner, koks, kakskiv og gammel striks. Hey! Du vet det, jeg har det. Hva? Nei, jeg glemte igjen. Du glemmer slik som bestfar på Nordtugsvis. Om vi drept noen journalister og noen vittner? Nei, det er ikke på Nordtugsvis. Kanskje jeg kan ta over? Jeg har trent i årevis. Thomas, nå handler ikke alt om deg. Jeg kan ta rennafart og springe i vegg og håpe at alt tar slutt. Petter, det er Nordtugsvis. For Nordtugsvis har alltid vært å stå med rak og rykk. Vi skjøter over vannet, lengt før isen er trygg. Vi trener i bar overkropp, i snø og slutt og is. Det er slik vi gjør det på Nordtugsvis. Hey! Ok, kom igjen, folket! Tenk, da! Og tenk! Boy! Litt senere så kommer det også da en rådgiver her, som bistår familien i den situasjonen.